Jeg heter Fredrik Skarstein og fra bor i Hole og født og oppvokst i Ringerike. Men tusen takk for at jeg fikk lov å komme. Selskapet Fossen Utvikling driver eiendomsutvikling i Ringerike og også Hadeland. Ta med det. Hvordan kan samfunnet forvente at bygg og anlegg utvikler seg grønt hvis det ikke lønner seg? Og hvordan kan man, når det i dag premieres ikke klimavennlige løsninger, og vi også aktuelle med en bydelsutvikling i Hønefoss, der Tandberghøgda det største reguleringsområdet, med ca. 500 boenheter. Og dette innlegget også benytter noen få eksempler fra denne utbyggingen i Tandberghøgda, og bærekraftsmål nummer 17, som flere har vært inne på her, det jo det aller viktigste bærekraftsmålet. Hvordan kan vi samarbeide for å nå målene? Og derfor har vi også da klimapartnere i Viken. Dette har vi hatt store fordeler av, og vi har fått mange nye venner. Hvor vi? Jo, 40% av verdens klimagassutslipp i bygg og anlegg. Litt mindre i Norge, men dette verdens tall. Og vi står også for en situasjon hvor byggebransjen står for 40% av verdens søppel. Vi skal redusere klimagassutslippet innen 2030 med i alle sektorer, også bygg og anlegg, 50-55%. Og vi skal redusere til 90-95% innen 2050. Veldig ambisiøse mål. Hvordan skal vi komme dit? Jo, de fattigste landene, nær sagt alle land unntatt EU, har mye dårligere forutsetninger enn oss for å kutte. Derfor vi innstiller på oss å kutte mer. Derfor veldig glad for å høre dette fra Viken fylkeskommune, at vi skal kutte 80%. Det et veldig bra, ambisiøst mål. Hadde de også 80% vært alt næringsliv, alle som bor i Viken, så hadde det vært revolusjon. Og det kanskje det vi må skape her. Vi har dårlig tid, derfor må vi starte nå. Tiden med å kutte litt forbi. Vi har teknologi og metodene. Blant annet noe som vi jobber med klimabudsjetter og klimaregnskap, men også det som heter livssyklusanalyser, som kanskje det viktigste innbygg og anlegg som vi skal jobbe med fremover. Hvordan et produkt, eller et bygg, eller et anlegg produserer klimagassutslipp fra vi bygger det gjennom driftsfasen og saneringsfasen. Vi tar med hele livsløpet til det bygget eller det anlegget. Vi må heie på de som virkelig prøver, og de som får til noe. Det alltid noen som må gå veien, følg med på disse og hei på dem, og slipp dem til. Derfor finnes det også programmet for de som prøver ekstra. Vi har Enova, vi veldig heldige. Vi har fått støtte fra Enova til et viktig prosjekt for oss, som heter energikonseptutredning. Vi skal se her nå, der ja. Vi må finne modige politikere og administrasjoner som tar modige valg. Hva må ta med næringslivet og alle utbygginger inn i kommunens klimaplan? Jeg har vært lokalpolitiker selv og oppdaget en viss skepsis i kommuner og fylker til oss private og våre initiativ. Og mitt budskap til dere slipp til det private, de private og næringslivet. Her finnes det veldig mye kompetanse og veldig mye vilje til å få til ting. Og dere må også bidra til å regulere miljøsynderne. CO2-avgifter på full fart inn i skattepolitikken. Og vi kan jo også håpe på at vi som finner grønne løsninger får en viss prioritet i bygg- og anleggssektoren. Jeg veldig spent på den seksjonen i morgen, som også vil ta med seg litt av dette her. Men det ikke veldig mange som snakker om den største miljøsynderen i verden, bygg og anlegg. Vi litt på vei med det som heter EPD-er. For de som ikke har fått med seg hva det det altså da miljødeklarasjoner på produkter. Det noe av dere i kommunene må spørre etter. EPD-er på alt dere kjøper inn. Fordi det viser vei til å redusere klimagassutslippet i det konkrete produktet dere kjøper inn. I dag så går det utrolig mange tomme lastebiler. Nesten en tredjedel av lastebilene på veiene tomme. De går selvfølgelig alt for langt også.
Og det nesten ikke gjenbruk av materialer i Norge. Som et eksempel da, kommer vi til asfalt. Asfalt så brukes ca. 20% av den asfalten som tas av tilbake en ny asfalt. Her er Norge en miljøversting i Europa. Vi ligger på over 80% i Europa. Det må etterspørre miljøasfalt. Masse fra tunneller dumpes i deponier i stedet for å brukes tilbake i anleggene. En kjent problemstilling som det er tiltak nå for å forbedre. Og klimaverstingene innen byen anlegg er i dag det foretrukne valg på grunn av pris. Man regner pris i dag per kvadratmeter og ikke på, basert på klimagassutslipp for eksempel. Og så er vi da litt treige med planbehandlingen etter min vurdering da. Vi har, altså planlegging i Norge tar tid, og derfor trenger vi velvilje i grønne prosjekter. Vi har i Tamberøyda prøvd oss på en miljøsertifisering av internasjonal standard som heter C-Equal. Det er søsterprogrammet til det mer kjente BREEAM, som miljøsertifiserer bygg. Og på mange måter er det noen som sier at C-Equal er plan- og bygningsloven 20 år på forskudd. Og Tamberøyda er det første boligprosjektet i Norge som miljøsertifiseres etter denne standarden. Og det kommer forhåpentligvis flere. Vi har også to nye prosjekter som skal miljøsertifiseres etter det samme programmet. Og Nye Veier har sagt at alle prosjekter de har nå skal miljøsertifiseres etter denne standarden. Og Statens vegvesen og Bane NOR har også tatt dette, kommer til å trolig benytte dette programmet. Kanskje det også bør benyttes på fylkesveier. Vi har programmet tar for seg en del temaer, og er egentlig, det gis poeng i strategifasen, designfasen og i konstruksjonsfasen. Vi er nå i designfasen i Tamberøyda, og det er ca. 300 spørsmål, hvor kapittel 7, ressurshåndtering, er det aller viktigste kapittelet der det gis mest poeng. Vi gjør ikke dette programmet nødvendigvis for å få mest mulig poeng, vi gjør det også for å bli utfordret i denne utbyggingen i å finne grønne løsninger. Og vi har en energikonseptutredning på gang som vi synes er veldig spennende, som trolig vil gjøre at vi produserer nok energi på tomta til det vi forbruker på tomta. Blant de 500 boligene, alle som bor der, alle fellesanlegg og alle bilene. Og vi har en avfallshåndteringsplan som gjør at vi kanskje må tenke på søppelhåndteringen i feltet på en helt ny måte. Vi må ta vare på naturverdiene og forbedre det biologiske mangfoldet gjennom utbyggingen. Vi skal ha flere planter og flere dyr i Tamberøyda etter at utbyggingen er ferdig enn når vi starter. Så nå fikk jeg med meg et veldig nytt godt begrep som vi skal bruke fremover. Vi skal lage både naturbudsjett og naturregnskap i Tamberøyda. Så takk for den. Vi skal gjenbruke jord og masser, og vi skal lage vår egen jord. Vi skal lage et helhetlig utdannelsesplan for hele bydelen, helt inn til bygningskroppene. Og vi skal også se på den smarte, både synlige og usynlige teknologien. Teknologi er veldig viktig for å få til grønne grep. Vi samarbeider med studenter, og vi skal få til et nullutslipps boligområde og utslippsfri bygge- og anleggsplass. Samarbeid er veldig viktig, så dette er de partnerne vi har nå fått som vi samarbeider med. Vi samarbeider med Klimapartner Viken, vi samarbeider med Ringerikskraftnett, Enova, Future Home, Kobi, Enfo og Bærum kommune, Bærum Ressursbank. Det er et fantastisk, flott og bærekraftig initiativ som jeg håper også flere, jeg vet at det er flere kommuner som begynner å følge opp dette nå. Og det håper jeg kan dre om seg hos kommunene. Kommunene eier forvaltningen av plan- og bygningsloven. Og min oppfordring til dere er å bruke myndighetene dere har. Vi trenger kommuner som sier, nå gjør vi det, vi hjelper spydspissene, vi er ferdige med å kutte litt, og vi starter nå. Så tusen takk for meg.